enheter. Ja, de som søker, de jo sånn at motivert for det. Og sier at det første nyetableringsbolig, ikke det kanskje stedet hvor resten av livet, men en sånn bra sted. Og da har jeg spurt flere spesialister, dette ikke min spesialitet, men det vi har kommet til, det å legge enebolig nærmest legge det litt sånn ut, sånn at kjeda enebolig, halvannen etasjes enebolig, kjeller og mark, nærmest sånn at du og så har du for eksempel 10-20 hus langs en vei, og så har du hus på begge sider, og så har du på den ene siden så har du inngangen og sånn som du har bygd hus i kjeda enebolig med sander, hvor du da kan kjøre bilen din og låse varene dine, og du har litt plen og sånn foran huset ditt, bak huset ditt, så har du, kan gå på begge sider av huset ditt, ikke noe mer, og så har du en liten hage bak huset ditt, og så litt lenger opp i veien, så har du en carport, ikke en garasje, men en carport hvor du har et tak over bilen din, og så har du til dekka din og syklene din og alt sammen, og så har du en oppstillingsplass for besøkende, nærmest en åpen parkeringsplass. Veldig gammeldags tanker, men det jeg beskriver nå, ingen av de spesialistene jeg snakker med som sier at det viktigst billigere å bygge, og det ikke mulig å bygge billigere. Og da stiller jeg spørsmålet, hvorfor skal det da bygge så jævla mye fersk greier hvis det som folk vil ha det billigste? Og derfor så når jeg forbanner meg på det kanskje en gang, dette er ikke min spesialitet, jeg forbanner meg på det at jeg har lyst til å lage gammeldags byggemodell som alle er enige om at du kan gjøre det billigere, og de som kommer der kan ikke få det bedre. Hvorfor i alt verden bygges ikke mer sånn som du setter som 10 spesialister og så blir det helt annet. Hvis du har en rimelig det er jo Oslo og Vest hvis du har en rimelig areale, så antagelig 9 av 10 vil være i hvert fall 8 av 10 vil være enige om at